Sist vi møtte Yngvar Andersen her i helseavdelingen, hadde han et lite illebefinnende grunnet overtrening. I dag er vi på besøk hjemme hos Yngvar, hvor han skal fortelle oss om noen stressmestringsteknikker som han har lært etter at han ble sykemeldt. Og hvordan går det med deg, Yngvar? Du, jeg tar ikke det bare med ro. Og fokusere på å få styrke tilbake. Hva gjør du for å slappe av? Som du ser, så har jeg kjøpt en stressless. Og da er det bra med stressless at du kan bruke puffen til å gjøre beinløftet. Ja. Opp og ei. Og samstundes kan du bruke kaffekoppen til å lage butterfly. En, to, og det er veldig viktig at du hele tiden tenker på og koordinerer. Men, så, nå har jeg sølt kaffe, og da som er så bra med å søle kaffe, det er at du må vaske gulvet. Og da får du trent både forarmer og bakmuskler. På denne måten. Men... husarbeid er veldig moro. Og hvis klutene er våkne og du trenger nye, da kan du hinke for å finne nye kluter, så får du også trent balansen. Og hvis klutene er våkne, så kan du bruke klesnore som et hoppetau for å lufttørke deg. Det er bare å hjelpe den her, Morten. Ja. Men Yngvar, slapper du aldri helt av? Vet du, når jeg slapper av, da er når jeg bakker kaka. Ja. Og du vet at når du bruker høyre handa for å trene både tricepsen og bicepsen. Skulle ikke du ta det litt med ro, Yngvar? Skal vi ta et stykke, kanskje? Nei, det er veldig sunt å lage kake, men ikke spise ho. Da er det bra å ha noen i huset som liker å ete kaka. Og da er kona mi Johanna. Nei, ikke mer kaka! Jo, nå må du gappe opp under å ete kaka. Så her, mer kaka. Og så kan det være bra å skylle ned med fløyte. Kom. Og det fine med at kona etter masse kaka, det er at hun blir bare tyngre å løfte. En, to og tre. Og når du skal gjøre kneløftig med kona di som vektstang, så er det viktig å ha strak i ryggen. Hva er dette så lurt da? Jeg vet ikke, plutselig så kan jeg ikke sjå noe. Jeg tror jeg mister synet. Jeg tror jeg feller sammen. Men det er bare naturlig. Skal vi kanskje ringe etter en ambulanse her? Du trenger ikke ringe etter ambulanse. Jeg ser en svartkledd mann. Han står med en ljå. Han står og slår graset på gamle måten. Det er den beste trening. Jeg kommer og slår graset med deg. Nei, Ingvar. Jeg kommer. Nei, kom tilbake. Vent. Nei, jeg vil klappe graset.